Hallo alle sammen! Ja, som du ser tittelen, så er denne videoen her viktigere enn Fortnite, for jeg lanserer min egen Nordavind-burger på alle Pinkfish-restauranger som finnes. Du har en god del av dem i Oslo, og en i Bergen. Dette blir også utvidet etter hvert, men i alle fall, jeg lanserer en burger, som sagt, og jeg skal ha et kjempestort meetup lørdagen, den lørdagen her, den 25. august, starter klokka 17 på grensen, som dere sikkert ser på skjermen her nå. Og jeg har utrolig lyst å se deg der. Du skal også få en gratis burger av meg hvis du har lastet ned Pinkfish-appen. Så ta også kom klokka 5, klokka 17.00 på grensen Pinkfish. Last ned Pinkfish-appen, og så får du en gratis burger, og du får også møtt meg. Jeg gleder meg masse til å se deg, og håper du koser deg med Fortnite. Så jeg fikk en kommentar av dere at dere ønsker å se meg å dra andre plasser enn Dusty Vault, enn til The Towers, enn de andre populære plassene på Fortnite. Og selvfølgelig så skal jeg ta og gjøre det, så jeg tar og lander her i Greasy Groove. Jeg vet ikke om jeg har landet her før egentlig på videoen, men i alle fall, det blir spennende å sjekke ut. Hode. 18 i hodet, ok, da er ikke noe sjans, da er ikke noe vits om jeg heller å ta og stikke der, da. Glem det. Kan ikke dra, nei. Av den avstanden kan ikke jeg ta og skyte hodet liksom. Nei. Ja, du får bare gjøre det, du. Nå ble det mange her, ass. Ok. Den var i hvert fall ut. Jeg bare quick egentlig bare skyndte meg og går tilbake på hvordan jeg var. Bare gjør en liten shop reset. Sånn. Hadde ikke noe bedre enn det her, vel? Hadde du det, kompis? Hadde du det? Var ikke så veldig mye bedre, egentlig. Blir ikke veldig imponert. Men ok, resetet der. Shotgun der. Pistolen trenger jeg ikke, hvor vi har pistolen. Og så har vi den her, rocket luncheren. Fy flate at vi kan rocket lunche til start, ass. Det synes jeg egentlig er så sjukt. A few moments later. Men det som er så herlig at vi kan få ta oss og benytte oss av en rift. Akkurat som det her. Og så får vi se om vi ser noen folk. Ser noen karer. Det er forbygd veldig mye her i. Der har vi, vet du. Nydelig. Shift i chat, vet du. En av mine forrige plasser. Der er det jo alltid folk. Det er artig å se. Og det er flere også, vet du. Det er flere. Ja, ok, det er litt sjukt. Det er litt sjukt. Ok, du er ut. Jesus Christ! Skal han den da? Hvis jeg hopper ut her nå, synes jeg det er en veldig god idé da. Prøv å ikke bygge deg ut, liksom. Hopper på bakken nå. Altså, jeg har ikke noen meds i gang dere. Så det svarte som fortalte egentlig bare å ta opp med kompis. Eller så gjør du sånn som det der. Det var liksom en sånn bittelite gap, det som var enkelt rett for meg å bare skyte rett gjennom. Ok, dæven døtte sykkelsettet, altså det var nærmere for jeg døva der, ass. Ok, jeg vet egentlig ikke om jeg digger egentlig denne børsen her. Altså, det er en ting som jeg liksom sliter ganske mye med, eller sliter og sliter med. Det er at jeg på en måte stopper opp når jeg på en måte har highground, altså jeg får liksom ikke kontroll. Altså, jeg får på en måte kontroll, men når jeg har lite HP, så spiller jeg bare enda mer passivt og enda mer usikkert enn det jeg normalt ville ha spilt. For normalt så ville jeg vært veldig på'n og spilt veldig aggressivt. Men når jeg plutselig er superlav, så er det liksom, da tåler du ikke et skudd til. Da er du død på et skudd, enten om det er en AR eller shotgun, eller det kan være superløkke da, at du får liksom skyte deg i hodet og så dratt deg på 7. Altså, Gud, du vet hvor i alle fall det har skjedd med meg. Altså, det er så frustrerende å gi til henne. Ok, så i alle fall, vi er tilbake i riften. Jesus Christ, hvem som skyter meg? Fy flate, du traff meg jævlig bra. Og han står på taket der, da. Sykt, ass. Det var seriøst sykt hvor han traff. Ok, let's go. Vi skal altså ikke få lov til å ta en til, ass. Det skal han ikke. Ok, han er oppe i hvert fall.
sykt digg, ass. Om man kommer hit nå, så må jeg være klar. Reloader alt og alt som jeg har for dere ranger, det vet ikke han. Så fordelen er det for min. For den er i alle fall min på meg. Men da fikk jeg ut. Det var smart, for jeg har egentlig ikke noe materiale. Ups. Det er noe vi skal rushe, vet du. Det er noe vi skal ha grillet, gutter! Nei, den har tatt jævlig bra. Å fy flata, skal jeg ikke misse på den her, altså det kan jeg virkelig ikke gjøre. Nå må jeg ta den, nå må jeg virkelig ta den, men jeg har ikke materiale på materiale, vet du. Det er problemet mitt, altså jeg har ikke mats. Æsj, ass! Der er du ut. Sweet. Slipper å bruke så mye under min tid på øret der. Hadde du mats, eller? Ja, du hadde ikke så mye materiale, eller du, kompis. Æsj! Hvorfor er det ingen av dere som har materiale? Hæ? Kan du forklare meg den? Altså, hvordan skal det gå, tenker jeg? Da skal jeg bygge på slutten her nå. Så! 7 kills! 21 spillere igjen. Hvordan går det an at ikke flere har materialer her? Men til syvende og sist her nå, så ser det ut som jeg har en, fikk en god del materialer av alt det som var her. Det fikk faktisk samlet opp ganske mye på ganske kort tid. Og det er jeg veldig, veldig glad for. Har ikke skjedd eller hørt noen, selv om folk ble eliminert her i vidden sky. Zonen er jo så vidt en ganske stor ennå. Sett markeren i midten, eller the marker. Eller hva man vil kalle det, det driter jeg egentlig. Og der vet du, der har jeg hørt noen folk. Der har jeg hørt noen. Og det kom fra 6 her. De skyter her nå, vet du. Der vet du, der er det, på 75. Og det kommer bak meg. For luften min, så hadde jeg bare heller ta og gå mot zoen og ta dem i stedet for. Men jeg ønsker faktisk å ta dem her først. Nå traff jeg den der ganske fint også, så vi ser at han er mindre HP. Så han forstår ganske greit, ganske digg. Skal vi se her nå? Kom igjen nå, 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 kom igjen nå. Uff, kan du bare truffe den her da? Hæ? Nei, er det lov egentlig, ja? Er det lov egentlig? Det er spørsmålet. Ok, du hadde jo faktisk veldig mye snacks da. Ta et skjøgg igjen. Skal jeg ta brukene der? Da tar jeg brukene. Jeg gjør det. Har jeg 10 til? Halvt minutt? Ja, greit. Jeg tror jeg har 10 til. Tror det skal være veldig bra. Bare ta den. Kjapt, kjapt, kjapt. Kom igjen nå, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Har ikke noe tid å miste noe til kompis. Har ikke noe tid å miste noe. Og let's go. Nå må vi forhandle fort der, ass. Nå må vi handle superfort. Der. En rift ble brukt. Ja, og den i stedet for. Ok, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Da tror jeg fikk med i alle fall det som jeg ønsker. Og det beste er. For min del er det mest komfortabelt med å bruke. Heldigvis trengte vi å springe en hel maraton for å komme sin cirka nærmere. Vi trenger bare å springe et lite stykke. Så vi har forstått egentlig helt greit. Ja, min egentlig bitterille oppgave her nå er på en måte å stay out of fight. En bunch pad også, en bounce pad. Alright. Hallo. Ok, ja, vet du, innenfor. Innenfor, men jeg har ikke high ground da. Det er som jeg tror med meg. Akka i gang. Jeg bare skytter den her, du. Problemet ditt har skjedd på å dø av andre fyrene nå. Jeg har klart å ta begge. Ok. Det hadde jeg ikke regnet med. Jeg trodde jeg hadde regnet med at den var enda bedre enn dere der, ass. Jeg hadde klart å bygge bedre enn dere der. Men det klarte jeg ikke.
Ok, det har fått stridende skjult da. Vi er lazy. Men vet du, drit i en sniperen, altså, jeg vil egentlig ikke ha en sniperen. Jeg synes det er mye bedre å ha en Penity, som er liksom den nye metaen. Den liksom tar den i stedet for. Mye enklere. Sånn, let's go, let's go, let's go. Da er vi oppe i 9 kills, digg! Alright. Vi har det her, ja. Sweet, du ut. Ja, du turte ikke å fighte du, ass. Det gjorde du ikke. Du bare sprang med en gang. Med en gang skjøyte denne raketten her, og så var det bare, ok, ha det bra, jeg bailer, jeg stikker av. Dette vil jeg ikke være med på. Artig, det er kult, det er morsomt. Jeg har to sprøyene, jeg er med mot en annen venn. Jeg vet ikke om han er oppi her, ja. I alle fall, cirka ned i midten her nå, så det er egentlig også fritt fram. Håper ikke om det ikke er, ass. Da ble jeg ble ikke irritert. Men da skjønner jeg at jeg blir litt annet lei meg, hvis den er oppe her. Ok, han tok en rift. Digg, det var det ganske sted. Da slipper jeg i hvert fall å bekymre meg, da. Om at det er flere å skyte meg. Men får en plass å velge, ass. Hæ? For en rar plass å velge, borti der, og så er det innenfor da. Ja, det er akkurat innenfor. Ja, ja, altså, jeg har ikke noe tid til å miste, altså, jeg er hele dagen, så jeg kan godt stå her, jeg kan godt vint. Så lenge jeg har liksom en liten track på deg, kompis, så går det fint. Der. Ta litt skudd der, da. Da får vi se om han står der. Går han litt, eller? Går han litt, eller? Ja, altså, han kommer ikke til å pike, hvis jeg tror det er sånn, nå har han zoom mot deg også. Zoom kommer deg, kompis, han kommer ikke til å pike der her. Zoom er liksom på han, så jeg skjønner ikke helt på hva han skal. Nå skytter jeg en rakett mot han nå. Dodge han, eller? Jeg traff han faktisk. Jeg traff han. Ok, følg nå. Følg nå, folkens, følg nå. Nei. Prøv at jeg. Nå er han på toppen. Ok, følg nå, følg nå. Bam! Ah! Her må gå. Noen av her må gå. Bam! Altså, han er jo så lav nå. Han er så fryktelig lav. Altså... Og det er mot hit. Han sa at han må gå inn her nå. Jeg satt og dør i stormen her, jeg finner. Du, kompis! Kompis, du må seriøst spi nå! Altså, zonen er andre veien! Du må seriøst spi nå! Ok, jeg skal ikke pine alle for deg nå. Jeg skal få se på hvordan jeg skal spille det her. For nå må han vinne mot meg, altså. Nå må han vinne hit, hvis han ikke får døren nå. Jeg åpner for deg, åpner for deg, åpner for deg. Kom hit nå, kom hit nå. Zonen kommer! Ok, det er før. Det er før. Zonen kommer nå, kom igjen nå. La oss gå inn til zonen sammen nå. Hæ? Er ikke den som har plan? La oss gå inn mot zonen nå. Kompis! Der har vi en. Uff, nei, æsj. Jeg har egentlig lyst til å prøve kjappen. Jeg skjønner ikke hva det skjer med å ønske på å prøve kjappen. Oi. Kom igjen, kompis! Det er du, ja. Wow. Skal vi se? Ja, ok, nå er han mot deg liksom, så nå er jeg kanskje ikke så veldig smart hvis jeg prøver på en måte å sette en trap mot deg. Vil jeg si? Nei. Så da, ok, du har fått sila på, ja. Du har fått sila på, ok. Fortsett kan du gå, ja.
Rett, nå er ingen kjære mor lenger. Nå er jeg slutt på lekingen, ass. Går det an, eller? Ja, i hvert fall. Vi vant den her 11 kills, det er helt greit. Jeg hadde lyst til å leke mye mer enn det jeg egentlig gjorde med en. Men han var egentlig ganske decent på bygging. Han var egentlig helt greit på bygging. Han hadde jo ingen anelse på hva som skjedde egentlig når jeg liksom bygde den ut, kan vi egentlig ta og si. Men ellers så var det ikke så veldig mye på det potensialet eller ting å hente fra han. Men i alle fall, kjempeparti, Victorian, det er alltid kult å få med seg. Håper i alle fall du digger videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne en stor tommel opp. Tjerne en kommentar i kommentarfeltet. Og tjerne abonner på noe hvis du ikke er til å snakke. Ha det bra.